Hei, jeg heter Steffen, og i dag skal jeg snakke om på vei grammatikk, kapittel 1. I kapittel 1 lærer vi om pronomen, verb i presens, verbstilling, setninger og spørsmål, og så på slutten skal vi ha noen eksempler. Så, til å starte med pronomen. Vi har jeg, du, han, hun, vi, dere, de. Dette er entall og flertall, så jeg og vi er det samme, det er første person, entall og flertall. Du og dere er også det samme, entall og flertall. Samme for han og hun og de også. Og jeg, du og han, det er første, andre og tredje person. Disse formene er subjektsformen av pronomen. Objekt, som meg, deg, lærer vi i neste kapittel. Så skal vi snakke litt om verb og setningsstruktur, men først litt om verb. Verb i presens på norsk ender med r. Snakker, spiser, jobber. Det er noen unntak, men det er ikke mange. Et eksempel, synes. Jeg synes du er flink. Men igjen, det er ikke vanlig. Og så, en veldig viktig ting på norsk er at verb må ha posisjon 2 i vanlige setninger. Helsetninger, som vi kaller det. Og for deg som en student kan du tenke at det ikke eksisterer unntak. Verb skal ha posisjon 2. Og det er viktig å forstå at posisjon 2 betyr liksom element nummer 2, ikke bokstavelig talt. Og så, så verb har en veldig fast posisjon i en setning, det skal være 2, men andre elementer kan være litt mer fleksible. Og da mener jeg at de kan ha posisjon 1. Så her har vi en typisk setningsstruktur på norsk. Vi har subjekt, verb, objekt, plass og en tid. Så for eksempel, jeg spiser lunsj på kontoret på fredag. Her har vi 5 elementer, og alle disse elementene, bortsett fra verb, kan ta posisjon 1. For eksempel, lunsj spiser jeg på kontoret på fredag. Eller, på kontoret spiser jeg lunsj på fredag. Eller, på fredag spiser jeg lunsj på kontoret. Så du kan se, i alle disse så har vi et nytt element i posisjon 1. Jeg, lunsj, på kontoret på fredag, men verb er alltid i posisjon 2. Spiser er nummer 2. Og når subjektet, jeg, ikke er i posisjon 1, kommer det etter verbet. Så på kontoret spiser jeg, på fredag spiser jeg. Og hvis jeg er i posisjon 1, da må alle de andre tingene være på riktig plass også, som er det jeg viste tidligere. Og så, spørsmål og svar på norsk. Det er typisk å ha et spørsmål med et spørreord, og da er strukturen det samme som en vanlig setning. Vi har spørreord og verb. Så, hva? Hva heter du? Her har vi hva heter, så verb er i posisjon 2. Hvem? Hvem er du?
Vi har verb i posisjon 2. Hvor? Hvor bor du? Hvorfor? Hvorfor studerer du? Hvordan? Hvordan leser du? Eller ja, hvordan leser du? Hvordan studerer du norsk? Og så hvilken bok leser du? Og så når slapper du av? Så med alle disse så har vi spørreord og verb. Hva heter? Hvem er? Hvor bor? Hvorfor studerer? Sant? Men hvilken er spesiell? Med hvilken har vi en ting. Så hvilken bok? Hvilken bil? Hvilket hus? Og så verb. Det betyr ikke at verb har posisjon 3. Verb er posisjon 2, fordi hvilken pluss en ting er ett element. Så hvilken bil er en ting. Og verb er fortsatt i nummer 2, men det ser ikke slik ut. Vi kan også ha spørsmål uten spørreord. Da har vi verb i posisjon 1. Liker du norsk? Er du sulten? Leser du? For eksempel. Dette er det samme på engelsk, med spørreord, eller med hvilken, eller uten spørreord. Så det er ikke så vanskelig, tenker jeg. Og så har vi noen eksempler og spørsmål. Så først. Her har vi noen setninger. Jeg snakker engelsk. Vi kommer fra Storbritannia. Nå bor han i Oslo. På fredag studerer Knut. Hva er subjekt i disse setningene? Hvis du trenger å tenke litt, kan du stoppe videoen. Subjekt i disse setningene er jeg, vi, han og Knut. Og Knut er et navn. Det er en mann, og det betyr det samme som han. Så vi kan også skrive nå bor Knut i Oslo. På fredag studerer han. Det ville være det samme. Og i setning 3 og 4 har subjektet posisjon 3 i setningen, fordi vi har nå bor han, og på fredag studerer Knut. Og så, hva er verb i disse setningene? Verb i disse setningene er snakker, kommer, bor og studerer. Vi kan vite det på 2 måter. Nummer 1, posisjon 2. Jeg snakker, vi kommer, nå bor, og på fredag studerer. Så i setning 4 har vi 2 ord. Vi har på og fredag, men de er en ting. Så studerer er i posisjon 2. Den andre tingen vi kan identifisere det med, i kapittel 1 og 2 og 3 i På vei lærer vi bare presens av verb, og for oss har presens alltid en R. Så det er i posisjon 2, og det har en R, da må det være presens. Verb. Og så har vi 4 setninger. 3 av disse setningene har feil, og 1 av setningene har 2 feil.
kan du se hva det er? Feilene i disse setningene er slik. Så i setning 1 har vi 2 feil. Lære er ikke presens. Vi må ha lærer. Og så må du og lære bytte plass, fordi vi må ha hvorfor lærer du norsk. Vi må ha verb i posisjon 2. Det er det samme i setning 2 og 4. Vi må ha nå bor jeg, og jeg forstår ikke. Setning 3, på fredag jobber jeg, er korrekt. Hvis du syns det var interessant eller nyttig, eller hvis du trenger å jobbe litt mer med dette, så kan du finne noen gratis oppgaver som er tilgjengelig her på nettsiden min, vei.lærnorsk.no. Du kan finne det i beskrivelsen av videoen eller i en kommentar. Her er det oppgaver du kan gjøre for pronomen. Så du må velge riktig pronomen fra disse listene. Du kan skrive, så det er noen oppgaver som er litt lette, og så noen som er litt mer vanskelig. Og det er oppgaver for flere ting. Det er oppgaver for pronomen, verb i presens, setningsstruktur. Så du kan ha litt å jobbe med her. Det er helt gratis, men du må logge inn og registrere deg. Hvis du trenger ekstra hjelp, så har jeg privatklasser. Så hvis du trenger hjelp og assistanse, så kan du ha klasser med meg. Da bruker vi På vei og studerer sammen. Og du kan finne en prøveklasse, hvor vi kan snakke litt sammen, se hva du trenger, hvordan vi kan jobbe sammen på denne siden. Jeg har litt bakgrunnsinformasjon om meg, hvem jeg er, alt sånn. Og så kan du bestille en 30-minutt prøveklasse hvor vi går gjennom litt forskjellige ting og hvordan jeg kan hjelpe deg. Hvis det høres interessant ut, så håper jeg vi ses i en prøveklasse. Hvis du har noen spørsmål eller lurer på ting, så kan du skrive til e-posten i kommentarene eller beskrivelsen, eller du kan stille spørsmålet ditt i kommentarene på YouTube, og så skal jeg prøve å svare på det. Lykke til med norsk.